Oh, nytt spill. Shiny. Ja, det må jeg ha. Pakker det opp litt. Ja, leser regler også da. Spiller med venner. Forklarer regler i, jeg vet ikke, 10 minutter. Åh, oh, wow. Det var kult. Åh, oh, det er en utvidelse også. Ja, det må jeg ha. Shiny! Om du er en av de som bare må ha den siste utvidelsen til et spill. Så, ja, for eksempel hvis du er sånn, hva er det siste spillet du kjøpte utvidelse til? Men ok, så den nye utvidelsen har litt nye regler. Litt nye ting. Så ta bort noe av det gamle og bytte ut med noe nytt. Så ok, litt ekstra regler her. Greit nok. Og alt passer i originaleska. Nice. Så spille med de samme folka. Ja, helst det, men en ny spiller. Ok, så får jeg forklare reglene litt til. 15 minutter denne gangen. Det går greit da. Haha, det var skikkelig kult spill. Åh, NT-utvidelse. Ja, shiny. Ok, litt nye regler. Litt nye ting. Ta bort noe av det gamle, og noe av det som var i den forrige utvidelsen, ok, og bytte med noe nytt. Endringer på regler fra forrige utvidelse, ok, litt ekstra regler der, det er greit. Og alt passer enda i originaleska. Nice. Så, du vil jo helst spille med samme folk, da? Ja, ok, det er en ny spiller der. Ok, så det er litt ekstra å forklare. Ja, enda mer å forklare, faktisk. Ja, nå var det litt stress. Nå tok det en halvtime å forklare reglene. Det gikk fra 10 til 30 minutter. Ok, bra spill for deg om. Men spillet ligger på hylla en stund. Får lyst til å spille litt senere. Så ta opp reglene for å forberede meg litt. Nå er det 3 regelhefter. Og det ene, det overstyrer noe av de andre. Og hvilken kom først egentlig? Og hvilke komponenter er det som er i bruk og ikke i bruk lenger? Så spiller jeg bare grunnspillet kanskje? Da må jeg jo drive og sortere komponenter uansett. Ok. Spill noe annet, kanskje. Så, velkommen til Brettspill med Takas. Dette er en serie hvor det skal snakkes om brettspill, kortspill og alt det innebærer. I denne episoden så skal det handle om utvidelsesutmattelse. Når utvidelser går fra å være helt fantastisk til noe helt overveldende. Så historien jeg begynte med, den er ikke helt fra løse lufta. Det er noe jeg har kjent på mye i det siste. Jeg har et spill jeg er veldig glad i. Og så kommer det et utvidelse som legger til ting, og løfter spillet til noe helt annet. Forhåpentligvis. Så for argumentets skyld da i denne episoden, så la oss si at alle episoder gjør spillet bedre. Så, det første spillet jeg kan snakke om, det er egentlig Seven Wonders. Det er et spill som de fleste kjenner til. Jeg skal få det på her. Hvis du ikke kjenner til det, så er det en klar anbefaling å sjekke det ut. Det er et spill som håndterer det til 3 spillere og til 7 spillere, og det tar ikke lengre tid heller med flere spillere. Men spillet er veldig enkelt, og kanskje litt hinder for nybegynnere, for det har en del ikoner i seg. Men du har en utvidelse da. Den handler om ledere, og disse lederne skal velges da før hovedspillet egentlig begynner. Så som nybegynner så er det her helt bingo, og i tillegg så er det nye symboler fra grunnspillet, og nye da, som du må lære deg. Og den neste utvidelsen, den er litt lettere å implementere, men den har også flere symboler. Og så må du vurdere da, skal du med til den første utvidelsen eller ikke? Og man må liksom sortere kort ut fra hvor mange spillere det er, og hvilke utvidelser som er med uansett. Og så kom den største utvidelsen av de alle, Babel. Den hadde med seg en haug med svære brikker og nye regler, og det gikk fra å være et enkelt spill, og plutselig så føles det som et beist. Så nå vegrer jeg meg for å spille Seven Wonders, og huske på alle reglene, og forklare dem bort på en forståelig måte, særlig hvis det var en nybegynner til spillet rundt bordet. I tillegg så kommer det en ekstra fase i starten, som da innebærer å sortere kort og komponenter utifra hvor mange spillere det er. Og det endrer seg ikke, det blir alltid en ny fase der, utifra hvilken utvidelse du har med, og hvor mange spillere det er. Og det blir bare mer og mer. Så det var egentlig starten på slutten for Seven Wonders for meg. Jeg orket ikke å ta det frem mer. Og etter hvert som tiden gikk, så begynte jeg å glemme de mest elementære reglene til og med i Seven Wonders. Det var så å si dødt for meg. Men samtidig så tenkte jeg at ja, Seven Wonders sin tid er kanskje ferdig. Jeg har spilt det mye, så kanskje jeg bare var lei. Men sånn, i det skjulte, uten at jeg egentlig var klar over det, så utviklet seg til en sykdom. Spill som bare ble liggende på hylla, selv med den siste utvidelsen. Og den sykdommen her, den herja da, i samlingen min, og jeg var blind for det. Spill etter spill havna i den tilstanden, og jeg skjønte det ikke. Det kom en utvidelse i posten, jeg koste meg med å pakke det opp og lese reglene, og så glemte vekk. Det ble spesielt.
Jag ser. Så, då har vi Western Legends. Det här spelet likte jag, gjorde jag det? Och det var ett sånt öppet spel som stöttar väldigt många spelare gott. Så varför har jag slutat spela det? Så jag tog det från hyllan och fått ta med mig på nästa spel ikväll. Jag öppnade ska, tänkte jag skulle friska upp brillan lite. Ah ja, stämmer det. Jag har ju en utvidelse eller tre till det spelet här. Ja ja, kul nog. Men det var inte så enkelt som bara att friska upp brillan. Här måste jag faktiskt läsa grundigt. Så nej, jag orkar inte det denna gången. Så efter en stund så började det att det ska dämre för mig. Jag liker spela, men det är för mycket regler och rätt så där dill och huske mellan de få gångerna jag spelar spelet. Så började jag inse det då. Jag trengte inte fler utvilser. Utvilser det var liksom tidigare ett påskudd för att få spilt äldre spel om igen för att förfriska det. Men det hade ofta en sån motsatt effekt. Så har du någon spel i samlingen av de som har hamnat under samma skjebne? Och vilket spel var det? Eller är det hela fenomenet här helt främmande för dig likaväl? Jag hör gärna för dig med en kommentar till videon här. Så, då har vi detta spelet. Det är ju ett av de spelarna som har många utvilser. Så detta är ju borde ju egentligen vara ett av de största eller första offren för den sjukdomen. Det kombinerar hela tre utvilser och alla utvilser fjärnar något och ändrar något på tidiga regler. Och det är uhorvligt komplicerat. Men detta spel är brännande för och så därför spelar ofta och huskar då mer eller mindre reglerna till spelet. Men att slå upp i regler man lurer på, det är en övelse i att skriva skattemelding alltså. Men heldigvis så är det de där ute som har lagt ett regelhäfte som tar för sig alla utvilsen och modulerna, så tacka lov för det. Så detta spelar ändå, till trots för alla utvilsen, och de gör det självklart bättre. Noen av modellene. Men Orléan, det blir jo et offer. Det er jo et kjempegøy spill. Du har en pose med brikker som du trekker fra, sånn at mekanikken er ikke en veldig ulikt en deckbuilder. Og så kommer utvidelsen da, denne Invasion. Det kommer mange nye moduler, og mange nye regler. Og en drøss med komponenter som kanskje skulle brukes. Litt avhengig av hvilke moduler du brukte. Farvel Orléan. Orléan. Så fremdeles i hylla, jeg har bare ikke spilt det på, nå er det årevis. Jeg har veldig lyst til å spille det igjen, en vakker dag, og da tipper det blir uten utvidelser. Men så har vi en annen type spill da, Escape, The Curse of the Temple. Den er litt merkelig. Den var jo på Kickstarter for mange herrens år siden, og jeg gikk selv faktisk inn for full pakke, all in. Så da spillet kom, så ble jeg litt sånn overveldet. Hver lille modul til spillet kom med hvert sitt regelark. Et dobbeltsidig og til og med et foldbart ark av og til, som henviser til noen av de komponentene som var i bruk. Så designeren bak spillet Østby, han har selv sagt at spillet var designet med alle modulene i tankene. Og det er faktisk det som gjør spillet veldig gøy, alle disse modulene. Men denne utgivelsen som kom fra Queen Games, den har sikkert 5 eller 6 eller 7 forskjellige løse ark som du må blade gjennom og sjekke dobbeltsidig sånt noe, for å finne ut hva i all verden som er reglene for den komponenten som er nå i spill. Så allerede fra fødselen så hadde Escape sånn utvidelsesproblem, rett og slett på grunn av rotete regelsett. Men spillet er jo knallbra, så jeg beholder det. Og spillet det faktisk også, men det var lenge siden. Så er det Eldersign. Det har også vært et offer for den sykdommen her. Nye regler med portaler, nye regler med hvordan kortene fungerte, nye mythos-faser, nytt, masse nytt. Og så ble spillet så komplisert at lysten forsvant, for det er egentlig et enkelt spill. Men senere så kom det en annen type utvidelse til Eldersign. Og dette var litt mer tematiske, og de var ment for å spilles helt separat fra de andre. Det kom noen regler med de også selvfølgelig, men du slapp å lese alle de andre utvidelsene også. Det var forfriskende. Så nå begynte jeg faktisk å spille Eldersign igjen med den nye utvidelsen, for de erstatter bare ting. Ferdig. Og så har vi Lost Ruins of Arnak. Det er et kult spill. Egentlig litt tørt for min smak, men litt 3D-printing. Ok, en hel høy med 3D-printing senere, og spillet er nå visuelt flott og rettferdiggjør at jeg har det hylla mi. Og så kom utvidelsen med Expedition Leaders, så fra nå altså får hver spiller unike player powers, og det er jo kult. Men hver spiller har helt forskjellige regler og spillestiler. Og i tillegg så følger det med egne sånne der forskningstracks eller spor, med nye ikoner og nye regler der. Og så må du finne ut når
hvordan skal de brukes når som helst, eller med visse moduler, eller kart, eller noe sånt nå. Det er litt mer komplisert å sette opp spillet. Men spillet ble adskillig kulere med disse lederne, men likadan så øker du terskelen for å finne fram spillet, i alle fall for min del. Nå har jeg litt flere spill enn de fleste kanskje, så det kan være et poeng det også, men det er for min erfaring. Så et spill som ligner da, det er jo Dune Imperium. Det kommer jo også med et utvidelse, Rise of Ix, og selvfølgelig så er alt mye bedre nå. Jeg kjøpte til og med en sånn dedikert spillematte som hadde alt, så vel som de gamle, på den nye matta, så du slipper å ha disse brettene som ligger løst rundt omkring, og alt er bra. Så det er litt ekstra med kompleksitet å forklare, men ikke noe sånn nære overveldende. Og så kom jo annonseringen om Immortality-utvidelsen. Men jeg hadde ikke trang til å kjøpe det. Ja, ok, så jeg hadde jo en spillematte som var ganske dyr å erstatte, men det var ikke det som var hovedgrunnen. Hovedgrunnen er at jeg faktisk endelig har innsett det. Med Lost Runes of Anarch så ble det spesielt bekreftet, for meg så er det rett og slett nok er nok. Jeg er nødt til å bli mer kritisk til utvidelser. De forbedrer ikke nødvendigvis spillet. I hvert fall ikke hvis det ender opp med at spillet ikke blir spilt. Da vil jeg si at spillet er ødelagt. Har du hatt noen sånne tilsvarende opplevelser? Er det spill som du har, men rett og slett ikke orker å ta fram? Jeg hører igjennom det i kommentarene. Men ja, altså, utvidelser er jo gøy. Men ikke når det går på bekostning av selve spillet. Men noen spillserier egner seg veldig godt for utvidelser. For eksempel sånn kampanjespill, hvor utvidelsen bare er mer innhold, men samme mekanikk som før. Eksempler på det er jo Descent, Imperial Assault, og Sword and Sorcery, Journeys in Middle-Earth og Arkham Horror Living Card Game. Alle fra Fantasy Flight Games omtrent. Men her er det bare nye historier, nye monster og nye helter innenfor de kjente rammene, og kanskje et par småting her og der, men ikke noe som kompliserer spillet. Så et annet spill som gjør utvidelser veldig bra, det er Disney's Villainous. Så grunnspillet er helt likt for alle skurkene, men det som gjør spillet kompleks, det er selve skurkene. Men når du starter spillet og velger de skurkene, så trenger du bare lese opp hva de skurkene gjør. Ellers så er reglene de samme for alle. Så nye utvidelser, de kommer bare med nye skurker, og ja, kanskje noen nye måter å bruke kortene på, men fremdeles innenfor de samme kjente rammene som vi kjenner til, så det er veldig deilig. Ja, her var Villainous i bakgrunnen. Så Villainous synes jeg gjør utvidelser veldig bra. Bare mer, rett og slett. Men noe som er litt sånn også, det er jo da et annet spill jeg liker veldig godt, og det er Root. Her kommer utvidelsene med nye fraksjoner, og du velger bare de fraksjonene som er tilgjengelige for hvert spill. Så kompleksiteten ligger ikke i selve grunnreglene, men i den fraksjonen du har valgt. Men du trenger i grunnen kun å tjene til din fraksjon for å ha det gøy. Og etter hvert så kan du heller lære deg de andre for å ja, få det enda gøyere og bli flink i spillet. Men i Root så kommer også en sånn Hirelings-utvidelse. Og da, det er jo litt vondt kjente. For da kom den her kompleksitetssykdommen igjen med at jeg var litt overveldet av regler. For plutselig så var det mye mer å forholde seg til. Ikke bare en ekstra fraksjon eller to, men helt nye regler oppå alt det andre. Nye regler som du måtte ha kjennskap til, og spesielt hvis du forklarte reglene. Så grensa mi er nå nådd for Root. Jeg elsker fraksjonene, men Hirelings, det kom med regler oppå alt det andre, og et eget lite regelhefte. Så jeg kommer glatt til å skaffe nye fraksjoner til spillet her, så lenge det ikke kommer med nye grunnregler. For det er et veldig bra spill. Så fra nå skal jeg være langt mer forsiktig når det kommer til utvidelser til spill jeg er veldig glad i. Jeg har ikke lyst til å miste lysten til å spille spillene. Så trenger jeg en utvidelse? Som i, er det noe som er galt med spillet, sånn at den utvidelsen vil fikse det? Zaya er et godt eksempel på akkurat det, hvor utvidelsen fikser vesentlige problemer med grunnspillet. Eller Star Wars Outer Rim, hvor grunnspillet rett og slett er alt for lite. Det var alt for lite i eska til å kunne rettferdiggjøre å kjøpe det spillet. Men jeg håper min erfaring kan hjelpe deg til å gjøre veloverveide innkjøp av utvidelser fremover. Men har du opplevd noe av det samme som jeg har? Kommer du på andre spill eller andre spill som gjør utvidelser på en god eller dårlig måte? Gjerne kom med tips eller advarsler i kommentarfeltet. Jeg tenker jo på Magic da, det har holdt på nå i mange, mange år, men hvordan fungerer det? Jeg har ikke anelse, men jeg antar det ikke øker komplisert på noen måte. Uansett,
takk for at du hørte på eller så på denne episoden, og som tilgjengelig først og fremst på YouTube. Men du kan også finne den på Apple Podcast og Google Podcast og på Spotify. Ellers kan du ha kontakt på podcast@tagras.net for andre innspill eller ønsker. Og som vanlig, husk å trykke like og abonner, og del med venner. Så ha det bra, og velspilt!